Nej, månen är slaget av stein. Och detta är en seriös tur, så ingen fitser, ingen fliring. Här är vi på månen. Det är bara en liten måne, inte sant? Jo, hvis det virkelig var månen, kunde du hoppet över mig. Åh! Vet någon varför vi kan hoppa så högt på månen? Tyngdekraften. Ja, riktigt, Edmund. Det är tyngdekraften som håller oss på jorda. Den är svagare på månen, så du kan hoppa högre. Oh! Vi kan göra så du känner att du hoppar på månen med hjälp av vetenskap. Imponerande. Hur gör du det? Med stora gummistrickar. Alla får satt på sig herr kanins antigravitationsstrickar. Och hoppa på lissomånen är moro. Si månesmil! Månesmil! Och därmed är reisen vår offer. Följ efter mig. Är det trär på månen? Nej. Är det någon bilar på månen? Nej. Finns det månebutiker? Nej, det ville vara dumt. Välkommen till månebutiken. Vi har månekart, måneböcker och till och med ett bild av griser på månen med en elefant. Se, det är oss som hoppar på månen. Vi har månestein också. De har bildat månen hela vägen genom mitten. Åh! Och vad med lite äkta måneost? Hur mycket kostar den, fru kanin? 50 kronor, tack. 50 kronor? Det går till en god sak. Nå liker jag månen, för den är väldigt intressant. Och det så smakar den gott. Supermarkedet! Party! Musikkforretningen! Ha det! Siste stopp! Dyrlegen! Dyrlegen hjälper syke dyr att bli bedre. Åh, är det den triste fisken som inte spiser? Ja, se nå! Gulli spiste maten. Åh, men den spiste inte hemma. Kanske Gulli kjedet sig hemma? Den spännande reisen har gjort henne glad. Åh! Dere har en svært sunn og fornøyd fisk. Nydelig er hun. Tusen takk, doktor Hamster. Mamma Gris, Peppa og Georg tar bussen hjem igjen. Herr Okse skal hjem med den reparerte tubaen sin. Så god som ny! Fru Gaselle og vennene hennes skal hjem med varene. Jaså, gullfisken Gulli er glad igjen. Ja, det var bussturen som gjorde henne bedre. Fisken i bollen svømmer rundt og rundt, svømmer rundt, svømmer rundt. Fisken i bollen svømmer rundt og rundt, gjennom hele byen. Hallo, hvor har dere vært? Vi tok Gulli til dyrlegen, og nå er hun bedre. Uff da, Gulli har fått hoste. Jeg tror vi må ta med Gulli på nytt igjen i morgen. Jeg kan kjøre dere i bilen. Nei, pappa, vi vil heller ta bussen. Det er gøy. Ok, da tar vi bussen. Jippi! Alle liker å ta bussen, og særlig gullfisken Gulli. Kanskje vi bør ha på mer kull? Ta og blås litt på den, du. Legg noen flere tennbriketter oppi. Sånn, nå venter vi bare på en brann. Men hvor lenge må vi vente, da? Åh, det kan ta sin tid. Jeg har ventet lenge. Hvor mange branner har du egentlig slukket, frøken kanin? Ingen. Ikke en eneste. Men man må stå klar. Branntelefonen! Åh, kan du ta den, Peppa? Det er sikkert faren din igjen. Ja vel! Hallo? Det er brannstasjonen. Hallo, Peppa. Åh, pappa! Det er jo deg! Nå er du ulydig! Denne telefonen er jo bare for branner! Kan du gi meg frøken kanin? Vær så snill! Pappa sa han ville snakke med deg! Hallo, pappa gris!
Denne telefonen skal bare brukes når det er brann! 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 Oi, sant. Grillen til pappa gris står i brann. Brann! Brann! Nødhend til unnsetning! Whee! Whee! Kom igjen! Whee! Det er frøken Kanins brannbil! Hurra! Trekk tilbake, pappaer! Mamma hund, skru på vannet! Skal bli mamma gris! Brannen er slokket. Hurra! Takk for at du reddet oss, frøken Kanin! Ingen årsak, for det inngår i tjenesten, det. Mødrenes brannbiltjeneste! Nå som frøken Kanin har vært så snill å oversvømme hagen, kan alle hoppe opp og ned i sølepytter! Fant han den vakre prinsesse Peppa? Og ridder Georg, som var svært tapper. Og en kokk som lager verdens deiligste mat. Mamma gris, pappa gris og bestefar gris venter på å spise. Jeg går og ser hvor det blir av bestemor gris. Hva kommer nå i eventyret? Nei, men bestemor da, du har jo vekket de små. Vi lover å sove når eventyret er slutt, bestefar. Jeg er god til å avslutte eventyr, bestemor. Gå ned, du. Jeg kommer snart. Det er en gutt, en bønnestengel, en vakker prinsesse, en tapper ridder og en kokk som lager deilig middag. Ja, da de hadde spist den deilige middagen, sovnet alle sammen. Og så var det slutt. Og så våknet de igjen, og da kom det en trollmann. En trollmann? Ja, en trollmann som skulle holde et stort trylleshow. Ja, men... Og så kom det en kjempeskummel drage. Bestemor, mamma og pappa gris venter fortsatt på å spise. Det godnatt-eventyret virker visst dårlig. Jeg er ekspert på å fortelle godnatt-eventyr. Jeg skal få dem til å sove på et blunk. En skummel drage! Peppa, Georg, opp i sengen. Men bestefar er ikke ferdig med eventyr en gang. Jeg skal fortelle slutten. Jeg kommer ned om et øyeblikk. Ok, det er en gutt, en bønnestengel, et slott, en vakker prinsesse, en tapper ridder, en kokk, en trollmann og en skummel drage. Og en kjempesulten konge. Så spiste de en stor middag og levde lykkelig i alle sine dager. Teddy lekegruppe er borte. Pappa, du har mistet Teddy lekegruppe. Så, Peppa. Vi finner ham helt sikkert. Hallo. Hatt en fin dag? Pappa mistet Teddy lekegruppe. Å nei. Men jeg har en plan for å finne ham. Hvordan skal vi finne Teddy lekegruppe, pappa? Først skriver vi ut bildene vi tok av ham. Mamma gris pakker ut varene. Hvor skal dere? Vi skal henge bilder av Teddy lekegruppe på trærne. Åh! Pappa, vent på meg! Hvorfor skal vi henge bildene på trærne? Når folk ser bildene av Teddy lekegruppe, vet de at han er savnet og kan hjelpe oss å lete. Åh! Der er Teddy i senga mi! Her er Teddy på kjøkkenet! Og dette er Georgs bilder fra supermarkedet. Åh, Teddy lekegruppe! Jeg vet hvor han er! Hallo! Mamma, vi vet hvor Teddy lekegruppe er! Ja, han er i handleposen med pasta og tomater. Peppa viser frem Teddy lekegruppes fotoalbum til klassen sin. Jeg var litt redd for at Teddy lekegruppe ikke skulle få oppleve noe spennende hos oss. Men heldigvis mistet faren min ham på supermarkedet.
Men vi fant dem igjen, blant varene. Det var litt av en opplevelse. Ja, absolutt. Peppa og de andre er på lekegruppa. Dere, i dag skal vi lage tegninger til herr Potet. Hurra! Jeg tegner en ananas. Jeg tegner en gulrot. Kjempeflott! Hva tegner du, Emily? En ert. Fint! Og Pedro? Jeg tegner en superpotet. Det ser jeg! Og Georg har tegnet en nydelig tomat. Peppa, hvilken grønnsak har du tegnet? Det er pappaen min som ser på TV. Glimrende. Nå legger vi tegningen i en konvolutt og sender den til herr Potet i posten. Det er morgen og tid for herr Potets program. Da, godt imot deres aller beste venn, herr Potet! Vi postet noen tegninger til herr Potet i en konvolutt. Fikk du konvolutten? Han kan ikke høre deg, pappa. Han er jo på TV. Ja, det er sant. Jeg har fått en konvolutt full av tegninger. Denne tomaten ser svært saftig ut. Se! Det er Georgs tegning. Så flott, Georg. Men denne tegningen fra Peppa Gris er favoritten min. Wow! Det er min tegning! Den er av Pappa Gris som ser på TV. Jeg tror Pappa Gris trenger å trene litt. Hæ? Hva? Kom igjen, Pappa Gris, så hopper vi litt opp og ned. Ok. Opp og ned, opp og ned. Pappa Gris liker å hoppe opp og ned. Alle liker å hoppe opp og ned. Dum-da-dam-dam, la-di-da. Nei. Hallo, Pedro. Føler du deg litt uvel? Vil du styre toget en liten stund? Ja, gjerne. Klikketikklak, klikketikklak, fra tog i Samirak. Puff og poff, puff og poff, med fangene som det drakk. En signalstolpe! Det står på lista vår! Hurra! Barna huker av signalstolpe på aktivitetsarket. Signalet har stoppet toget for å la noen viktige komme over. Det er jo fru Ann og vennene hennes! Vi har ikke sett noen tunnel ennå. Oi, det er blitt mørkt. Vi er i en tunnel. Tunnelen var det siste på aktivitetsarket. Hurra! Siste stasjon. Siste stopp. Her må alle gå av. Men fru Gazelle, hvordan skal vi komme oss hjem igjen? Peppa, vi er jo der vi startet. Toget har kjørt i en stor ring. Billettene tak. Pedro har mistet billetten igjen. Pedro, kan jeg få igjen lua mi nå? Der er Pedros billett. Det var der jeg la den. Alle vil gjerne opp på karusellen. For mange barn på karusellen. Alle sammen av. Bestefar Gris, jeg var faktisk her først. Da kan du gå opp på karusellen igjen. Jeg må også gå opp på. Hvorfor det, Katrine? Fordi jeg har bursdag snart. Ok. Jeg også. Ok. Er alle sammen klare? Ja! Stopp! Det er jo ingen gutter på karusellen nå. Er alle sammen klare nå, da? Jeg bruker briller. Kan jeg få være med da?
Barna lager sine egne regler. Jeg må få være med fordi jeg liker gullerøtter. Nå er alle klare til start. Nei, jeg må få være med, for jeg kan gjøre sånn. Nå kommer mamma gris. Hvordan går det, bestefar gris? Jeg er forvirret. Lekeplassreglene er vanskelige å skjønne. Det er bare én regel, bestefar gris, og det er alle må vente på sin tur. Hva? De minste også? De minste også. Hva med de veldig gamle da? Som bestefar? Ja, de veldig gamle også som bestefar. På lekeplassen må alle vente på tur. Mamma gris vant. Fantastisk! Her er kjempebamsen. Jippi! Jeg har også lyst på en sånn bamse, mamma. De er for store. Nei, det er de ikke. Pappa gris og Georg prøver pariserhjulet. Hold dere fast. Oi! Dette er virkelig høyt. Jeg er glad det er over. Fem hele runder for 10 kroner. Fem hele runder? Nei! Kom hit, kom hit! Test hvor sterk du er på styrkemåleren. Hva er det vi må gjøre? Du slår på denne knappen med denne klubben. Og hvis klokka ringer, får du premie. Det er lett å skjønne, men du må være sterk. Jeg vil prøve. 10 kroner. Pressere. Jeg er sterk. La meg prøve. Pass dere, alle sammen. Vær forsiktig, pappa gris. Du er ikke i form. Nei, pappa gris har blitt litt lubben. Hva? Jeg sier bare at pappa gris er blitt litt rund rundt magen. Gi meg den klubben. Du store. Det der har jeg aldri sett før. Du vant alle kjempebamsene våre. Hurra! Mamma, kanskje vi kan gi dem til vennene mine? Det var en god idé. Tusen takk, mamma. Veldig snill. Tusen hjertelig takk. Endelig. Er alle klare nå? Du, herr Hundeskjegg. Jeg må ha en tur på do, jeg. Jeg òg! Jeg òg! Jeg òg! Jeg òg! Og jeg òg! Men hvor blir det av dem? Hallo, bestefar hund. Sa du ikke at du var på vei? Jo, vi er der snart. Det tok litt tid å samle mannskapet. Trekk opp ankeret! Fulle seil! Ai, ai, Hundeskjegg! Reis og ferden går i røde skuta vår. Vi seiler etter skatten. Ja, skatten, den er vår. Land i sikte! Barn er framme ved frukthagen til bestefar gris. Det gjelder å få med seg skatten uten å bli tatt. Hurra for sjørøverne! Hysj, mamma! Jeg håper ikke det er noen sjørøvere her omkring som vil stjele den fine skatten min. Peppa og de andre har fått tak i myntene uten å bli tatt. Det er sjokolademynter. Alle er glad i sjokolademynter. Nam-nam-nam. Aha! Tok deg! Bestefar hund er blitt tatt. Prøver du å ta skatten min, din snik? Den er min! Jeg vant den på lovlig vis. Og det gjorde du ikke. Jo, det gjorde jeg. Takk, kaptein Svin og Hundeskjegg, for den fine sjørøverleken. Bare hyggelig, frue. Ja, kjempemoro var det. Gratulerer med dagen, Hasse. Det var verdens tøffeste sjørøverfest. Nei, så fint.
Er alle klare til å dra på ferie? Ja, mamma gris! Da drar vi! Vi skal på ferie i en bobil for oss selv. Dette kartet er litt vrient. Pappa, vi må ikke kjøre oss bort. Ta det rolig, Peppa. Jeg er ekspert på å lese kart. Oi, så rart. Er vi på villspor? Ja. Det er bestefar hund og Hasse hund. Hallo, Peppa. Og hei, Hasse. Vi er på villspor. Villspor? Er GPS-en ødelagt? GPS? Du kjører jo en bobil T3200. I den er GPS-standard. Velkommen til fremtidens bil. Så det er det den knappen er til. Hvor går turen i dag? Bobilen kan snakke. Er det ikke smart? Datastemmen hjelper dere å finne veien. Men hvordan vet den hvor vi ville dra hen da? Du må si det. God dag, frøken bobil. God dag. Vi har tenkt å dra på ferie. Kan du fortelle oss veien? Fortsett videre på denne veien. Kjør rett fram. Takk for hjelpen, bestefar hund. Ingen årsak. Ha en fin ferie. Vi skal på ferie i en bobil for oss selv. Advarsel, advarsel. Lite olje igjen. Hva er olje? Olje hjelper motoren til å gå lettere. Går vi tom for olje nå, da? Nei, slike varsler gir en alltid god tid. Tom for olje. Til Anneland, takk. Følg denne veien, kjør rett frem. Vi drar til Anneland i en mobil for oss selv. Velkommen til Anneland. Hvor mange billetter? To voksne og to barn, takk. Ha en fin andetur! Hvor er hendene? Kanskje de er på ferie? Vi spiser pikniklunsjen vår. Det kommer alltid ender når vi... Når vi har piknik! Peppa og Georg liker å ha piknik. Se! Der er hendene! Stopp, pappa! Vi må jo ha brød til endene. All right. Hallo, Annemor. Her kommer flere ender. Alle brødrene og søstrene kommer. Og enda flere ender. Det er bestemor og bestefar endene. Og her, onklene og tantene. Det var resten av maten vår. Ender, dere må takke pappa gris pent. Det var bare hyggelig. Anneland er kjempefint. Så er det på tide å dra hjem. Hva er den korteste veien hjem, tro? Kjør rett frem, ut i elva. Er du sikker? Ja, kjør ut i elva. Men vi kan jo ikke kjøre i elva. Nei, den kan ikke mene det. Vennligst trykk på den blå knappen. Bobilen kjører ut i elva. Bobilen vår forvandlet seg til en båt. Det hadde jeg ikke ventet meg. Stopp, Peppa. Grønnsakrester skal ikke i den vanlige dunken, men i denne brune dunken. Banan! Ja visst, Georg. Det er et bananskall. Og det er løk og gulrøtter og alle slags frukt- og grønnsaksrester oppi. Det blir bestemor og bestefar glad for. Spiser bestemor og bestefar gris potetskallene? Nei, Peppa. De er til bestefars hage, så vokser plantene hans bedre. Vi kan gå bort med dem etter lunsj. Kult! Mamma Gris, Peppa og Georg tar med seg grønnsaksrestene til bestemor og bestefar Gris. Da er vi fremme! Hurra! Bestefar Gris,
Bestefar! Vi har en spesialgave til deg. Ah, grønnsaksrester. Meget bra. Det blir hagen min glad for. Spiser hagen din grønnsaker? Ho-ho-ho, nei, Peppa. Disse restene skal på komposthaugen min. Hva er det? Kom og se. Her er den. Det er bare en trekasse. Ja, Peppa, men det er en veldig smart trekasse. Jeg legger disse restene øverst, og ut nederst kommer det herlig, fet jord som kalles kompost. Hvordan gjør den det? Er det en magisk kasse? Hoho! Nei, Peppa. Jeg har noen små venner som hjelper den litt. Hvor da? Oppi her. Se! Åh, sprellemark! Sprelle, sprelle! Markene gjør frukten og grønnsakene om til kompost. Bestefar! Ha det, Susi! Jeg kommer for å... Fort, Susi! Hente det senere! Georg, Kjetil, her er sykesøster Susi. Og søster Susi sier, dette er ikke dinosaurland, det er et sykehus. Og et sykehus må være rent og ryddig. Nå er ikke barnerommet et dinosaurland lenger. Det er et sykehus. Jeg er den viktige doktoren. Denne dinosauren virker syk. Helt enig, doktor. Den har en sykelig grønnfarge. Den må i sykesenga. Og denne dinosauren har en sykelig fiolett farge. Ja, doktor. Den må også i sykesenga. Dinosaur! Hysj! Stille på sykehuset. Tut, tut! Nå er ikke barnerommet et sykehus lenger. Det er en jernbanestasjon. Nei, nei! Det finnes ingen tog i Alveland. Åh, nå er barnerommet Alveland. I Alveland er det bare lov med fine ting. Hva er det dere gråter for? Georg og Kjetil vil bare leke dinosaurer og tog. Men vi vil leke sykehus og alver. Jeg ser at regnet har gitt seg ute. Og så da? Jo, da kan dere alle gå ut og leke. Men de liker småguttleker. Mens vi liker store jenteleker. Men etter at det har regnet i hagen, hva pleier dere å finne? Søle! Pitter! Hurra! Stå på, pappa gris! Du klarer det nå! Stå på, buss! Du klarer det nå! Og skolebussen klarte å komme seg opp til vindtårnet. Nå kan alle kose seg med pikniken. Vann! Jeg må ha vann! For en deilig varm dag! Og for en behagelig måte å skaffe penger på! Må ha vann! Må ha vann! Pappa Gris er fremme ved supermarkedet. All løpingen har gjort ham fryktelig tørst. Nå kikker vi i teleskopet. Jeg kan se pappa. Teleskopet får alt til å se nærmere ut. Oi, det går ikke så fort med han. Pappa Gris er ved bestefar hunds bilverksted. Åh, det er slutt. Jeg må gi meg. Pappa har stoppet. Du ser litt varm ut. Du trenger noe som avkjøler deg og gir energi. Ta en saftis, du. Og takk, bestefar hund. Så deilig. En veps. Husj, husj. Vekk med deg, din lømmel. Vepsen vil ha litt av pappa Gris saftis. Nei, dette er min is. Oi, pappa har begynt å løpe igjen. Veldig fort. Hurra! Vekk med deg, vekk med deg.
Du kan slutte nå, pappa gris. Vi har penger nok til å tette skoletaket. Pappa gris ble kvitt vepsen.